Hei, og velkommen til Promotion Sensitive Podcast. I denne episoden så vil vi snakke om karriereutvikling for høysensitive, myter og fakta. Jeg som leder denne episoden heter Lian Kirksæter, og jeg med i prosjektet Promotion som ekspert på høysensitivitet og karriere. Jeg coach, karriereveileder, foredragsholder og forfatter. Og så er vi så heldige å ha fått med oss Trude Slettan i dag. Velkommen, Trude. Jo, tusen takk for det. Jeg gleder meg. Du er en high sensory coach og gründer av Impulssenter i Bergen. Et kreativt, åpent og varmt sted som faktisk mener at alle mennesker er likeverdige og besitter ressurser som verker etter. Ja, det stemmer. Ja, så det her høres spennende ut. Jeg tenker at vi går inn på det med høysensitivitet og karriere. Det er jo litt myter rundt det. For eksempel at noen tenker at ja, høysensitive de er så følsomme at de blir alt for mye følelser. Hva tenker du? Jeg tenker at du kan ikke bli for mye følelser. Det er så mye følelser som det er. Ja. Ja. Og at følelser er... Det er jo en intelligens egentlig, det er jo masse ressurser som kan, altså det kan jo bli for mye, men i seg selv så er det ikke for mye å ha mye følelser. Mm. Og det med å vise følelser og være følelsene, det er jo det rett og slett at vi er oss selv. Ja. Og det tror jeg høysensitive tør mer, eller er mer naturlig da? Ja, hvis vi har fått lov til å leve i følelsene våre opp gjennom barndom og i livet. Hvis vi blir kjent med våre egne følelser, så å lære å sette pris på de og forstå de, så er de altså først og fremst en ressurs. Men en annen myte er jo det at vi lettere blir overstimulert og slitne. At det har lett for å bli for mye. Ja, altså dette, for meg er jo dette kjempeinteressant, fordi at jeg er jo mer opptatt av understimulering. Ja. Men jeg er jo i og for seg, altså det er jo sant dette, at det at du føler mer, tar inn flere impulser, gjør jo at en blir gjerne sliten før andre, som ikke føler så mye. Men jeg er jo veldig vant til at folk som har da blitt overstimulert, kommer til meg fordi at da har de gått gjennom en fase der de skulle kompensere og gått inn i understimulans i stedet for. Og personlig så blir jeg grådig fort understimulert, så jeg vet veldig godt hvordan det bare tapper en for energi. Og. Så det er ikke sant at man nødvendigvis som høysensitiv blir ofte eller for mye overstimulert. Men det er noe man må ta høyde for og skal forstå. Men det er jo igjen det forståelse som for meg er viktig da. Ja, for det er jo det at vi sanser jo gjerne mer enn andre. Og det er da det kanskje kan bli litt mye noen ganger. Og de gangene det blir litt mye, så er det jo noen som også har den myten om at vi kan bli litt vanskeligere medarbeidere da, på grunn av alle følelsene våre. Ja, ja, igjen, I beg to differ. det går jo an, altså, fordi at hvis en har det vanskelig på jobben, så er det jo klart at da fungerer den ikke så veldig godt, så det gjelder jo alle. Men hvis en får fungere godt i jobben, så er det jo ingen grunn til at den skal være noe vanskelig. Og det også gjelder jo for alle. Ja. Så det er jo ikke bare å sørge for at alle har rammevilkår som er gode for seg, sånn at de får gjøre den gode jobben de ønsker å gjøre. Ja, og hvis vi bare hopper videre over til fakta, for nå snakker vi bare litt om myter og fakta, så har vi jo, høysensitive er jo veldig ansvarsbevisste, kreative, har mye empati, analytiske ferdigheter, og så er vi gjerne så nøyaktige, og vi har så lett for å skape tillit til andre. Og det bare å være oppmerksomme for kollegaer eller andre rundt oss. Og det viktige er at vi er jo kreative, entusiastiske når det er noe vi virkelig brenner for. Ja, altså for meg er det litt viktig å nyansere dette litt. Ja. Fordi at det er jo mange som ikke kjenner seg igjen i det kreative, for eksempel. Og det er så lenge de tenker at kreativ betyr å kunne male. Eller tegne eventuelt. Det er jo tegne som er vanskelig. Men i det øyeblikket begynner å
komme inn på forskjellige temaer, så ser han at de fleste høysensitive tenker jo annerledes, for det som skjer oppi hodet til denne høysensitive personen er jo at det kommer så mange inntrykk inn, som, altså en tar flere inntrykk inn, og da blir jo resultatet noe annet enn de som tar færre inntrykk inn. Den kreative hjernen, de sier at det er akkurat de mangler portvoktere. Sånn at det er ingen som, der, som sier at nei, det er ikke viktig, det er ikke viktig, alt bare siver inn. Og da er det jo klart at noe annet kommer ut, og det er det som er kreativitet. Ja. Så en tenker annerledes, en har flere nyanser med i betraktningen. Når, ja. Og det tenker jeg er veldig viktig når du tenker på høysensitivitet og karriere. Absolutt. Altså vi er kreative på så ulike måter. Ja. I det vi gjør i ulike jobber. Ja. Og en annen ting som jeg føler sterkt behov for å nyansere, det er jo det at vi har disse ressursene, de er medfødt, men det er ikke sikkert at de virker. Nei. Så hvis vi befinner oss i overstimulans eller understimulans for lenge, så brenner vi ut og virker ikke sånn som vi burde gjøre. Så det er veldig viktig at høysensitive som skal virke og være disse kreative oppmerksomme menneskene må få lov til å virke. Altså de må ha det bra. Også da, når vi har de myter og fakta, og så er det jo også noen fallgruver, for eksempel det å ta ansvar, eller perfeksjonisme. Ja. Altså det er jo høysensitive kjent for at vi er dyktige, ja. Vi står på og vi satser. Ja. Men hvis du da tenker på en student som skal levere inn en eller annen oppgave. Altså det som er typisk er jo at siden vi er så nøyaktige og så oppmerksomme, og så pliktoppfyllende og så flinke i teorien, så setter vi listen så høyt. Vi setter den høyere enn det andre gjør. Så vi stiller høyere krav til oss selv enn det som er normalt egentlig. Og da burde jo vi egentlig ha lagt listen på et normalt nivå, sånn at vi ikke slet oss ut på alltid skulle perfeksjonere og aldri bli ferdig. Så det er jo det er en fallgruve, at du setter listen så høyt som... Ja. Så det er egentlig da viktig å finne sin grense. Ja. Godt nok. Mm. Da har jeg jobbet nok, det er godt nok. Ja. Det kunne kanskje vært bedre, men det trenger ikke. Nei. Vi blir bare sliten og fortsetter å jobbe videre der. Ja, det er liksom du trenger ikke 6 pluss. Nei. Og så er det, det er ikke alle som tør å snakke i grupper. Man trenger trygghet. Og så det å tørre å sette sine grenser, enten du er student eller du er ute og i arbeidslivet som høysensitiv, rett og slett karriere, sette sine grenser der det trengs. Ja. Og det tenker jeg, altså det er jo en treningssak. Og det er viktig å få trene i trygge omgivelser. Så en arbeidsplass burde være trygge omgivelser. En arbeidsplass burde være et sted man fikk lov til å prøve og feile. Men det er jo mange høysensitive som er vokst opp i hjem, for eksempel, eller på skole, der de har blitt fortalt at dette er ikke bra nok, det skal ikke være sånn. Sant? Og da mister en troen på seg selv, så da tør en ikke prøve. Så det med, i arbeidslivet så burde vi forstå at å prøve og feile er en positiv ting, og vi burde alle backe hverandre opp, men det skjer jo ikke alltid. Men hvordan skal en våge å si fra? Ja, altså, det kan være en utfordring på høysensitiv. Ja, så greien er at hvis en er vant til å bli møtt på en god måte, så våger en. Hvis en er vant til å bli møtt på en dårlig måte, så våger en ofte ikke. Så, ja. Ja, for det blir jo det, og det å virkelig kjenne på, nå er nok for meg, eller at det her påvirker meg for mye, det er for mye press, enten det er på jobben eller studentlivet. Det å kjenne på det, bli bevisst dine følelser, og bli bevisst når nok er nok for deg, så setter du grenser. Men da er kommunikasjon veldig viktig. Ja. Enten det er til de andre rundt deg, eller om det er til en leder, eller andre medarbeidere. Ja, og jeg tenker til en leder i hvert fall, så bør jo den kommunikasjonen gå på at hvis du ønsker at jeg skal gjøre en god jobb, så må jeg ha disse forholdene. Fordi at det er jo det beste for alle. Og hvis du tenker miljøet, altså vi høysensitive blir jo lettere påvirket av de rundt oss og det miljøet som er. Ja.
Men det, ja, hva tenker du rundt det? Altså, det et stort og vanskelig tema. Og for meg, for de fleste som har kommet til meg som har vært utbrent, har kommet fra arbeidsmiljø som ikke har vært gode. Mm. Og det vet vi jo at det mange av. Mm. Det veldig masse dårlige arbeidsmiljø i den vestlige verden. Mm. Og det tror jeg ligger litt i at vi måles. New public management, vi må gå etter klokken, mye press. Det er mange som tar til takke med sånn halvgodt arbeidsmiljø. Mm. Og det, altså det går ut over hele miljøet, sånn at det blir ikke bra nok, og en høysensitiv vil da føle mye mer på det. Mm. Og det er sånn som man blir syk av. Ja. Så, mm. Og da tenker jeg det er så viktig å bli bevisst hvem du er, ja, hva du trenger, mm, og når du selv skal si fra. Mm. Men også viktig å tørre å gjøre ting. Ja. Presse deg der det er riktig og når det er riktig. Enten du er student, eller om det er i arbeidslivet. Mm. Press deg når det er riktig, men når du kjenner at nok er nok, så er det viktig å stoppe i tide også. Ja, og så er det noe med at man skal prøve på disse vanskelige tingene og sette disse grensene når man er i en sånn normal modus. Mm. At man ikke gjør det når man er over- eller understimulert. Nei. For da får en det ikke til, og da kan en kanskje bare få en bekreftelse på at dette går ikke. Ja. Så du må gjøre det når du er i rett modus, og der du kan få bekreftet at men dette får jeg jo til. Mm. For da blir det en mestringsfølelse, mm, og som en gjerne vil oppnå igjen. Og en våger igjen. Mm. Og så det i forhold til å brenne for det du gjør. Mm. Høysensitive har jo noe, altså alle har vi noe, mm, vi egentlig brenner for, det er bare å finne det. Ja, ja. Ja, det er noen som mener at høysensitive er plassert på denne jorden for å gjøre en bestemt ting, og det er egentlig akkurat det som ligger der inne og brenner. Ja. Og jeg må gjerne finne det, fordi at vi kan være opplært til at vi ikke skal gjøre sånn, fordi vi tjener ikke så mye penger på det eller noe sånt. Mm. Men det er grådig, sant? For hvis du brenner og har den gløden, så får du til i mye større grad de vanskelige tingene. Mm. Som, altså, hvis regnskapet ditt mareritt, så får du det til hvis det fører til at du får oppleve drømmen din, liksom. Ja. Ja. Men da er det også viktig at du gjør, ja, utfordringene, du møter det som kommer, og du, mm, gjør også noen ganger litt kjedelige oppgaver, mm, men du vet at det er en del av det for å komme til det du virkelig brenner for, og for å holde det i gang. Nettopp. Mm. Og det underveis i karrieren, altså, det er jo det å akseptere sin egen sensitivitet. At sånn er jeg. Mm. Men finn ut hvordan du kan bruke din sensitivitet best mulig, fordi vi er alle ulike, vi sensitive. Ja. Så bli kjent med deg selv og finn ut hva er dine styrker i det, og hva er dine svakheter i det. Mm. Og så kan du jobbe med å bygge de. Mm. Er det noe du tenker rundt det? Ja, ja, for det at vi er veldig forskjellige, det vet jeg veldig godt. Når jeg oppdaget at det var et begrep som het høysensitivitet, og jeg begynte å lese disse bøkene, og lese forskningen til Lane Aron og boken din og sånne ting, så var det ting jeg reagerte veldig på. For eksempel at man er så introvert, for eksempel. Jeg er jo ekstremt ekstrovert. Dette med at man ble så fort overstimulert og burde være i, ja, lenge i isolasjon omtrent, og det jeg blir jo veldig sprø å være 2 timer alene. Mm. og ja, så og vi, altså 70% er introverte, sies det, og 30% er ekstroverte, og så er det noe midt imellom, så jeg tenker at dette her er en skala da, du befinner deg et eller annet sted på den skalaen. Mm. Og det varierer litt hvordan du har det, hvordan du, ja, er. Det er helt klart. Ja. Men disse tingene her, det gjør jo at vi fungerer helt forskjellig. Så det er noe som heter sensation seeker, sant? Og det kan både introvert og ekstrovert være. Mm. Og det betyr at man tåler mye følelser, sant? Mm. Og man gjerne oppsøker det. Mm. Altså, vi har hørt om introverte som elsker å fly paraglider og sånne ting, sant? Mens jeg føler egentlig at jeg virker best når jeg kommer i vanskelige konflikter og skal hjelpe til å ordne opp der. Mm. Jeg hater det, synes det er forferdelig, men jeg føler meg virkelig lykkelig når jeg får det til. Sant? Sånn at, og dette er sånn som du faktisk ikke leser om.
Nei. Fordi at forskningen først og fremst har gått på, mest på introverte da, egentlig. Og det er når du snakker om det, altså myter, der er det jo at høysensitiv, der er du introvert. Yeah. Det har også vært en myte, men det stemmer jo ikke sånn du sier. Altså, 70% kan være, 30% kan være ekstroverte, og så er det litt jongleringer der. Ja, og så er det sånn at det betyr jo egentlig bare hvor du henter energien din fra. Sant? Sånn at introverte kan godt stå på en scene og få masse oppmerksomhet og elske det. Mm. Og en ekstrovert tenker også veldig dypt. Ja. Og det var noe som irriterte meg helt frem. Jeg tror Jacqueline Strickland som i det siste har sagt at det er ikke sant det at det er bare introverte som tenker så dypt. Nei. Det er akkurat det samme. Høysensitiv er høysensitiv uansett. Dette var et rikt indre liv, som det sies. Mm. Det bare kommer fortere ut hos en ekstrovert. Ja, og det viser jo også igjen våre forskjelligheter. Ja, mhm. Og bevisstgjøring av den. Ja. Men når vi snakker om karriere, hvilke jobber er mer riktig? Altså når vi tenker på det, altså det er jo det at vi gjerne liker å hjelpe mennesker. Ja. Det er en ting, og så er vi kreative. Mm. Så vi finner jo mange i helsevesenet blant annet. Mm. Eller pedagoger, artister, kunstnere. Ja. Og det er jo også litt ulike hvordan man... Altså kunst er jo kanskje mer akseptert da, at man kan være litt sånn utenfor boksen. Du må være det, ellers er ikke du kunstner. Nei, men i helsevesenet blir jo ikke det helt det samme da. Nei, og det er jo grådig trist. Altså både, hvis du har med mennesker å gjøre, og skal hjelpe mennesker, så er det en stor fordel at du faktisk ser dem. Mm. Og sånn at det bør være ganske, altså en god andel av høysensitive mennesker i helse- og omsorgssektoren. Og blant lærere og psykologer og så videre. Ja. Ja, og der kan det jo være at veldig ofte så er det ikke nok tid til å ta vare på de man jobber med som er så viktig for høysensitivet. Mm. Og gjøre en god jobb for menneskene man jobber med. Nei, og da kommer de til meg. Ja. Og jeg er litt spredt. Ja, jeg kjenner til det, ja. Ja. Ja, for det er jo nettopp det en ikke tåler. Når du vet hva du er, hva du brenner for, og hva du er god for, og du ser disse menneskene, og du føler dem, og du føler dem i smerte, og kjenner hvordan du kan gjøre for å lette det, bare gi dem mer tid, holde dem i hånd, gi dem omsorg, og så skal du bare gi dem en tablett, og så løpe igjen, sant? Mm. Det tåler en ikke, for da får du ikke brukt ressursene dine. Sånn at hvis du jobber i helsesektoren og ikke får lov til å gjøre den jobben du egentlig er ment å gjøre der, så blir du frustrert. Det blir jo egentlig de fleste. Men en høysensitiv typisk blir brennet seg helt ut av det. Ja. Og da sier jeg, da var du heldig, for da slapp du å jobbe der mer. For det er faktisk det at du brenner deg ut, det sier bare at her skal du ikke være. Disse følelsene våre er store plakater som sier... Dette er ikke det du skal drive med. Du må finne en annen løsning. Og der altså, høysensitiv kan jo lett bli lenge i en karriere eller en jobb, selv om de begynner å kjenne at her bare blir jeg tappet. Mm. Og da er det jo så viktig å ta grep og enten få hjelp, eller ta kontakt med leder hvis det er mulig, og få gjort noen endringer så du fungerer og har det bedre. Mm. Eller kanskje det er på tide å finne noe nytt. Ja, altså det som folk som har jobbet i helsesektoren, for min del, det er det sørgeligste. Når jeg, hvis jeg sier at, eller skjønner at de ikke kan jobbe der, så blir jeg lei meg på samfunnets vegne. Mm. Fordi at vi trenger det jo, sant? Så det at vi ødelegger folk i helsesektoren fordi de må løpe etter klokken, det gjør at vi misbruker ressurser som burde vært der. Mm. Og de, altså, pasientene trenger de. Ja. Det hadde hjulpet tilfriskningen deres enormt hvis de hadde fått gjøre det de var ment å gjøre. Og det samme gjelder jo i skolen. Ja. Lærere, barnehagen, altså de ser gjerne de elevene som er der. Ja. Og kanskje ser mer om den enkelte og er flinke til å støtte opp og ta vare på. Ja. Jeg har faktisk hatt noen foredrag i SFO-er. Ja. Og det har vært ganske spennende, fordi de har ikke de kravene til seg, som at de skal måles på at barna har lært sånn og sånn innen den og den tiden. Så det de er der for, det er å passe på at de har det bra. Ja. Og da får de virke. Altså det har vært så vittig, fordi at det har vært mennesker som bare så, det blir kaldt, og så spretter de opp og åpner vinduet. Og nei, har du det bra? Altså de er helt åpenbart, de er så vant til å få bruke sensitiviteten sin.
Og det har vært fantastisk å se faktisk, men det burde være mye mer sånn i skole og barnehage og ja, egentlig alle steder som har med mennesker å gjøre. Mm. Mm. Men hvordan tenker du at man kan finne det man brenner for, eller finne ut hva man egentlig brenner for? Enten man er student og skal på veien ut, eller man har kommet i en jobb hvor man kjenner at det her er jo ikke noe jeg ønsker å være i. Altså, for det første, ikke se på finn.no at jeg jobber. Det er det aller viktigste, fordi at hvis du tror at det er arbeidslivet, så blir du fort frustrert og deprimert, fordi at det står ikke der. Det står ikke der at vi ønsker følsomme mennesker med stor empati og evne til å tenke utenfor boksen. Det står det faktisk, men de mener ikke det. Men fordi, altså, vi har, alle systemene våre er jo systemer som sier at du skal følge denne veien. Sant? Mm. Så veldig ofte så må vi følge en annen vei. Ja. Og den veien følger, kan vi bare følge hvis vi kjenner oss selv. Ja. Så vi er så nødt til å finne ut hvem vi er, hva som får oss til å gløde. Og for meg er det den gøyeste jobben i hele verden. Sant? Jeg sitter og samtaler med mennesker, og så snakker vi. Og når jeg ser, enten de begynner å grine, når de begynner å le, sant? Så sier jeg, ser du at dette er viktig? Da er vi inne på det. For de skjønner jo selvfølgelig at det jeg sier er rett. For det var de som uttrykte det, det var ikke meg. Sant? Ja, ja. Sant? Og da ler de eller griner de enda litt mer. Og så får de lekse da, å gå ut og så trene på akkurat den tingen som er, gjør de glad. Eller kan du lete etter det som gjør de glad. Fordi at det som gjør en glad er jo nettopp den lille flammen, sant? Det som brenner. Og da kan man ofte også gå tilbake til barndommen, til ungdommen, så er det noe som har ligget der i grunn hele veien. Ja. Men som man gjerne har kommet, ja, overser etter hvert, fordi man skal ha en god utdannelse, man skal ha en god jobb. Mm. Men det er viktig å ha med hele deg, og din sensitivitet også. Ja. Ja, og da er den sensitiviteten, det er faktisk, altså, det er det mest følsomme ved deg, og det er det som brenner. Mm. Så det er nettopp den du skal finne. Ja. Og når du får lov til å vekke den til livet, så blir du så mye lykkeligere. Det er ikke tull engang. Altså, du blir lykkeligere. Ja, du kjenner en glede med å gjøre den jobben du gjør. Ja, også, og når vi snakker om lykke, eller når jeg snakker om lykke, lykke er jo egentlig ikke noe vi kan oppnå. Altså, det er ikke, du har ikke en vei til lykke, og så sitter du der og lykkelig resten av livet. Det skjer jo aldri. Men hvis du får oppleve de små glimtene av lykke ofte nok, så har du en generell følelse av å være et lykkelig vesen. Mm. Og det er det som altså det er det du faktisk oppnår ved å følge drømmen din, å følge den mestringskurven. Altså, og da mener jeg mestring, at man strekker seg i det man skal strekke seg i. Du føler at du utvikler det, du lærer. Så, og det, altså, da er faktisk smerte også godt. Mm. Og det når du ser, å utvikle deg, altså det å tørre å gjøre det du ønsker, ja, selv om det kanskje er kjempeskummelt. Ja. Mm. Men det er bare å hoppe i det, gjøre det, så lenge det er på din vei, og det er riktig. Ja, for det er nettopp det at når du prøver på ting som er på din riktige vei, så tåler du grådig mye mer. Mm. Enn om du prøver på ting som du, altså, som du er sikker på og enten feilig eller at du ikke blir fornøyd med og sånne ting, at det ikke gir deg noe, sant? Så du er nødt til å gå din vei, faktisk. Og vi høysensitive har jo også en veldig sterk mavefølelse eller intuisjon. Og jeg vil si at de fleste kjenner på om de er på rett vei eller ikke. Absolutt. Du kan liksom kjenne den følelsen av behaget at det her er bra, selv om det er utfordrende, selv om det er skummelt. Mm. Eller du kjenner at nei, det her er egentlig feil. Mm. Og så bli bevisst på deg selv, ja, og dine følelser rundt det. Mm. Nå har jeg nettopp lest noe forskning på intuisjon, faktisk. Mm. Og det har jo egentlig alle, men høysensitive er flinkere til å lytte til den hvis du får trene på det. Mm. Det er jo en treningssak. Mm. Det er jo nettopp det vi må lære å trene på, og bli kjent med følelsen og bruke de. Mm. Og for min del så er dette hodeintelligensen, den er jo grei å ha, det er hukommelsen din, men den er på langt nær nok til å være skikkelig klok. Mm. Sant? Og jeg
jeg tenker at den hjerteintelligensen som empati og sånne ting, den i kombinasjon med intuisjonen, hvis man bruker hjernen til å koble disse tingene sammen, så har man en mye dypere intelligens. Ja. Og det alle disse tre i kombinasjon som viktig. Ja, så det å tørre å gjøre det du ønsker, det du brenner for, gå mer inn i retninger som passer deg. Ikke strømmen som akkurat nå, fordi det det beste for totalen, men kjenne at det her riktig vei å gå for deg. Veldig ofte må du ikke gå den andre veien som andre går. Altså, du må ikke lytte. Vi må lære oss å ikke lytte til andre. Ja. Ja. Selv om det kan være lett, for det høres kanskje spennende ut der og da, men så det riktig for dem, men ikke for deg. Har du noe du tenker som veldig viktig å komme her, helt på slutten av denne episoden? Altså, jeg bare går for at å si, tør å gjøre det du ønsker. Ja. Ta stegene på din måte. Ja. Og gå din retning i ditt tempo. Ja. Fordi at egentlig den men, altså, verden har gått av at du sånn som du skal være. Og han har ikke spesielt gått av at du sykemeldt. Sånn at det viktig at vi faktisk bruker de ressursene vi har. Ja. Så tør å være deg selv. Gå din vei. Det var alt vi rakk i denne episoden. Tusen takk til deg, Trude, for at du ble med og snakket om dette temaet her. Tusen takk for at vi kom med. Og tusen takk for at du lytter til Promotion Podcast. Og gjerne bli med oss videre.